Dette her er en Korea edelgran. Den er jo, som navnet sier, fra Korea, og er en av de edelgranene med korte, myke nåler. Den har den spesielle egenskapen at den har mye kongler. Så den her, akkurat det treet vi har i år, det har allerede mistet alle konglene sine, og så står disse restene igjen. Men her er den også på vei til å få nye kongler. Så den har store, mørkeblå kongler, som kan være dekorative hvis du vil ha et juletre, en edelgran med kongler på. Det som også er spesielt, det er at den får konglene når den er veldig liten. Så her kan du få et lite juletre med kongler, som er ganske fint og dekorativt.